Etter 4-0 mot Stålkameratene på Mo i går, avanserte Glimt til tredje runde i cupen. Glimt-kaptein Johan Lædre Røldal, du spilte hele kampen. Er det gøy å spille i cupen? Ja, jeg synes det var en veldig kjekk kamp å spille, og det var godt at vi vant så komfortabelt som vi gjorde. Borun vant 4-0. Var det et svagt lag du møtte? Ja, det er klart det skal være forskjell på Bodø-Glimt og Stålkameratene som det var i går. Men det var ikke svagt lag, men vi var enkelt og greit mye bedre. Vi så i cuprunden i går at både Brann og Vålerenga røk ut av cupen for antatt mye svakere lag. Hvor viktig er det å være skjerpa selv om man skal møte motstandere som spiller i lavere divisjoner? Det er selvfølgelig utrolig viktig, og det så vi i går på både Vålerenga og Brann, at er du ikke klar når dommeren blåser fløyter, så kan du gå med smell. Men heldigvis gjorde ikke vi det. Nei. Neste kamp for Bodø-Glimt er borte mot Sogndal på Fosshaugane. Hva forventer du den kampen? Nei, jeg tror det blir tøft. En tøff bortekamp. Vi spiller mot et bra lag. De har gjort det ganske bra de også. Men jeg har tro på at vi vinner, men vi er nødt til å være skjerpere i den kampen her. Det kan jo bli en nøkkelkamp. Sogndal er jo et av de lagene som er spådd å være med å kjempe helt i toppen. Med seier over Sogndal, og seier mot Bryne neste søndag, hvor trygg er man på å nå målet om opprykk i Bodø-Glimt? Nei, altså, da ligger vi veldig bra an, hvis vi vinner begge de kampene der. Nå har vi gjort det veldig bra til nå i sesongen, og jeg tror at i slutten av november så vil vi være tippinga. 16. mai mot Follo, så var det godt over 4000 mennesker på Aspmyra. Hvor viktig er det at publikum støtter opp om Bodø-Glimt? Nei, det er selvfølgelig, det sier seg selv, det er utrolig viktig for oss som er ute på banen der, at vi har et publikum som ikke minst gir lyd for oss på kampene, og det synes jeg spesielt nå, sist hjemmekamp 16. mai, var veldig bra. Og det bør de og må fortsette med hvis vi skal ha mulighet til å rykke opp. Vi lar det være siste ord. Alt om kampen mot Sogndal leser du på glimt.no. Det er du også fra med i dag. Kan sikre deg den nyeste supporterkollisjonen til Diadora.